Nå skal jeg forklare deg hva skriftlig eksamen i engelsk 1 programfag går ut på. Og vi skal starte med å se på form og innhold på eksamen, og så skal du få noen tips til slutt. Eksamen i engelsk 1 varer i 5 timer. Og dersom du trenger utvidet tid på grunn av lese-skrivevansker eller av helsemessige årsaker, så kan du søke om dette. Men det må du gjøre i god tid før eksamen, og du søker til eksamenskontoret i fylket ditt for å få 1 time ekstra. Eksamen er helt digital. Det betyr at den skal både leses og besvares digitalt. Så du må ha med deg din egen PC, og ikke glemme lader. Det er ganske kjedelig. Og her er det veldig viktig at du har et godt skriveprogram på PC-en din. Gjerne Microsoft Word eller tilsvarende, som sjekker både skrivefeil og grammatikk, og som også kan gi deg ordforklaringer og synonymer når du høyreklikker på ordet. Så, egen PC med et godt skriveprogram er viktig. Husk også at alle hjelpemidler er tillatt, unntatt internett. Det er ikke tillatt å ha kommunikasjon med andre eller å bruke oversettelsesprogrammer. Du kan altså ha med deg både bøker, notatene dine, tankekart, ordbøker, det du måtte trenge. Der du har meldt deg opp til eksamen, så får du også vite hvor du skal være, altså hvilke lokaler du skal møte til. Sett deg godt inn hvor du skal være, og hvordan du kommer deg dit. Møt gjerne opp i god tid før 9, gjerne 8:30, for å unngå stress. Så, la oss se litt på selve skriftlig eksamen. Den er delt inn i 3 deler. Du finner eksamen på kandidatudir.no, og den blir tilgjengelig 09:00 på eksamensdagen. Og det første du får se når du går inn er informasjon om eksamen og de 3 delene som eksamen består av. Så du får litt info i starten, og deretter så skal du klikke deg gjennom de 3 delene i eksamensettet. Første del består altså av tekstresepsjon, med andre ord hvordan du oppfatter og forstår engelsk tekst. Her vil du som oftest få en tekst som du skal lese, og så skal du ofte besvare 2 oppgaver. I eksempelet her så skal du først skrive hva som er the main message i teksten, altså hovedbudskapet, og deretter så skal du skrive litt om hvordan språklige virkemidler og litterære virkemidler som er brukt. Og for å hjelpe deg med dette, så har vi en forelesning i ASK som forklarer hvordan du analyserer og finner virkemidler i sånne type tekster. Så skal du huske at oppgave 1 skal besvares kort, i dette tilfellet bare 100-200 ord. Det er viktig at du følger instruksjonene og ikke skriver lengre enn det oppgaven ber om. Del 2 av eksamen er det som kalles tekstsamhandling. Dette er en oppgave der flere personer eller organisasjoner omtaler ett og samme tema. Et sånt tema kan være peace, freedom of speech, racism eller andre aktuelle tema. Og her vil du da få se del av en blogg eller forskjellige utsagn om et tema. Det kan være både sitater, bilder og plakater der kjente eller ukjente personer har uttalt seg om tema. Din oppgave her blir da å bidra i debatten. Du skal skrive litt om tema, men ta hensyn til hva de andre sier. Du skal gjerne uttrykke dine egne meninger, men gjøre det i forhold til det som er sagt av de andre. Hele poenget med denne oppgaven er altså tekstsamhandling. At du forstår hva det betyr å delta saklig og godt i en debatt om et tema der det finnes forskjellige meninger. Også i denne oppgaven får du vite lengden på besvarelsen, som i dette tilfellet er 175-300 ord. Dette regnes jo som en kortsvarsoppgave, og som regel er det lurt å dele også denne inn i 3 deler, altså at du har en liten introduksjon, en kort hoveddel og en presis konklusjon, og prøv gjerne å skrive nærmere 300 ord for å få litt fylde på svaret ditt. Siste del av eksamen er tekstproduksjon. Her så får du som oftest 4 forskjellige oppgaver å velge mellom, og du skal besvare 1 av disse oppgavene. Dette er det vi tenker på som langsvarsoppgaven, og her skal du kunne skrive en strukturert og godt planlagt tekst, og det er her skrivekurset i ASK skal hjelpe deg til å lage en god introduksjon med pute og klar problemstilling, en hoveddel med klare avsnitt og bindingsmekanismer, og en kort konklusjon som oppsummerer problemstillingen.
Så del 3 er din mulighet til å vise både kunnskap og skriveferdigheter. Lengden på svaret skal være mellom 500 til 1200 ord. Prøv å skrive så mye som du klarer, sånn at du får litt fylde på svaret ditt, men ikke gå over grensa. Helt til slutt, når du er ferdig, så er det innlevering og filopplasting. Husk at alle svarene dine skal skrives i ett og samme dokument, og så skal du til slutt lagre filer som en PDF, der kandidatnummeret ditt er filnavnet. Når du har gjort det, så laster du opp besvarelsen din her. Så, da har vi tatt en titt på eksamensoppgaven, som altså er delt inn i tre deler. Her så ser du en guide fra UDIR om hvordan arbeidsmengden er fordelt. Del 1 og 2 utgjør til sammen 50% av karakteren, og del 3 utgjør 50%. Det betyr også at du bør fordele tida di riktig, og ikke bruke mer enn maks 2,5 timer på del 1 og 2, fordi at du trenger minst 2,5 timer på langsvarsoppgaven i del 3. Så når klokka har bikket 11, så bør du begynne å gjøre deg klar til å starte på del 3 av eksamen. Ok, helt til slutt her nå så skal jeg gi deg noen tips, noen råd om hva du bør gjøre før eksamen og på selve eksamensdagen. Før eksamen så er det lurt å jobbe med grammatikk og ordforråd. Repeter gjerne grammatikken, sånn at du husker de reglene du har lært deg og jobbet med tidligere. Du bør også jobbe med tekstanalyse og skrive kurs i ASK. Du har lært å analysere både litteratur og sakprosa tekster, og du har lært om kilder. Det kan være lurt å repetere før skriftlig eksamen. Å skrive kurset hjelper deg med å forstå problemstillinger i langsvarsoppgaven, og hvordan du best planlegger å skrive en sånn tekst. I tillegg bør du studere tidligere eksamenssett. Disse finner du lenke til i faget under eksamenstrening. Så noen tips til selve eksamen. Noe av det viktigste er at du prøver å disponere tida di riktig. Det er ikke mange som stryker eller mislykkes helt på skriftlig eksamen, men de få som gjør det fordi at de ikke fikk tid til å gjøre alle delene. Derfor anbefaler jeg at du setter av minst 2,5 timer på siste oppgaven, del 3. Videre så er det viktig at du følger instruksjonene nøye. Dersom det står at du skal skrive 100 ord, så må du gjøre det. Og står det at du skal lage en tittel på oppgaven, så er det viktig å gjøre det. Les nøye gjennom hva du skal gjøre på hver oppgave. På del 3, tekstproduksjon, så er det viktig at du velger rett oppgave for deg. Du får velge mellom flere oppgaver. Velg den oppgaven der du får vist kunnskapene dine best. Ikke velg å skrive om en dag på jobben eller en tur til Paris, dersom du får muligheten til å skrive om en samfunnsdebatt eller litteratur, der du får vist kunnskapen din best. Og ikke minst, ta deg tid til å lage en disposisjon. Skriv ned noen stikkord på et ark, planlegg nøye hva du vil ha med før du setter i gang. Du vil spare tid, og oppgaven blir mye bedre. Helt til slutt, som sagt, sørg for at du har et godt skriveprogram på PC-en din, som hjelper deg med spelling, med grammar og en synonym ordbok. Så da har du fått kunnskap om eksamen og noen tips til hvordan du forbereder deg. Og da gjenstår det bare for meg å si lykke til på eksamen.